Herr Himmelsgefahr, når den onde angriper, når bekymringer vil ta oss, når denne verden lokker oss bort, så hold du oss fast med ditt ord, så ditt ord kan slå rot i oss, og vi må bli bevart i dets kraft, så vi skal kunne bære frukt og være i ditt rike for evig. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Hør det hellige evangelium til såmannssøndagen, slik evangelisten Markus skriver det i det 4. kapitlet, versene 26 til og med 32. Og det høres i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Og han sa: med Guds rike er det som når en mann kaster såkornet i jorden. Han sover og står opp, natt og dag, og kornet spirer og vokser seg høyt. Hvordan det går til, vet han ikke. Av seg selv bærer jorden grøde, først strå, så aks, så fullmoden korn i akset. Men når grøden er moden, sender han straks sikten ut, for høsten er kommet. Han sa: hva skal vi ligne Guds rike med? Hva lignelse skal vi bruke om det? Det er som sennepsfrøet. Når det blir sådd i jorden, er det mindre enn noe annet frø på jorden. Og når det er sådd, vokser det opp og blir større enn alle hagevekster. Det skyter store grener, slik at himmelens fugler kan bygge rede i skyggen av det. Hellige Fader, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Åpenbaringstiden er over. Tiden hvor vi først og fremst hører om hvem Jesus er og hans store evne til å gjøre under, gå på vann og helbrede sykdom. Med vingårdssøndagen og sommersøndagen vendes blikket mot at Jesus store gjerning er dels selvfølgelig forsoningen langfredag, men det er også å skape seg et folk ut av alle folkene, samle seg et nytt folk, og hvordan er vilkåret for dette folk i denne verden. Første teksttrekket kommer inn på hvordan at såmannen sår med rund hånd sitt såkorn til høyre og venstre overalt, for at det skal i det minste noe av det kommer opp, og at det er mange ting som angriper og truer den gode vekst, tislene, mangel på vann, mangel på jordsmål. Og det oversettes at det er Satan, det er bekymringene, det er trengslene, det er forfølgelsene, det er alt denne verden kan lokke med, som truer med at kornet ikke kan fullbyrde sin vekst og bære rik frukt. Det betones at det som faller i den gode jord bærer overraskende stor frukt. Som menighet, som kristen menneske, kan vi føle oss matte i knene, trøtte og slappe, når vi tenker på alt det som kan true oss. Hvordan skal det gå? Skal jeg bare bite tennene sammen? Må vi ikke anstrenge oss og ha en lang, dyktig, overordnet strategi? Og det er i forlengelse at Jesus har fortalt denne lignelse, at han kommer våre bekymringer i forkjøpet og taler om selve såkornet, og at såmannen sover. Hvor ofte er det ikke nettopp det som folk anfører til å ikke slutte seg til kristendom? At de ser bare
all motstand, all lidelse, det kan jo ikke være en seierrik frelser når det finnes lidelse, når barn lider. Hvorfor lider barn? Og vi setter oss til Herre over situasjonen og bedømmer den, at Gud er ikke sterk nok. Han har ikke overblikk nok. Jesus snur på det når han minner om i første omgang en dagligdags iakttagelse av bonden som sår. Han er aktiv innen kornet kommer i jorden, og når det skal høstes. Men så er det den lange tid med vekst hvor han sover. For Gud gir veksten. Dypest sett, den gang visste man ikke hvordan gror kornet. Og selv om vi i dag kan beskrive mye av prosessene og kemien bak, så hvorfor det finnes det ene slags såkorn, og hvorfor det ene er stort, og hvorfor det andre er lille, og hvorfor det ene har en symmetrisk form, og det andre et asymmetrisk form, det har vi ikke særlig mye svar på og forståelse av. Her er mye som er et mysterium for oss. Det avgjørende her er at i selv det lille sennepskorn, hvor det går massevis på bare ett eneste gram, så lite er det, ligger koden til liv, til vekst. Og det er altså dette Jesus vil framheve for oss i dag. At det ord som er Guds ord, det ord som han vil så i oss, det ord han vil kalle oss med, det ord som bærer budskapet om frelsen i Jesus Kristus, det virker av seg selv. Det er effektivt av seg selv. Det vil gro. At vi trenger å minnes om at det er noe med ordet som virker svagt, som virker skjult, som er hemmelighetsfullt. Og vi kan godt komme med spørsmålet, ser Guds rike ikke smått og avmektig ut? Men det er altså levende, og det vokser, og det lykkes. Og Jesus selv er den som først og fremst har forkynt Guds rike. Guds rike allerede her på jorden. Ikke det eskatologiske. Det rike der kommer etter historien, hvor det ikke er tårer og gråt. Men det rike hvor han likevel er Herre. Hvor hans ord vokser og får makt. Men altså ikke uten at veldig sterke krefter reiser seg imot det. Det vekker glede hos noen og hat hos andre. Motstanden vokser før eller senere til å målrettet forsøke å angripe ordet og Jesus. Om vi tenker oss påskemorgen, hvor Jesus innforstand sov i graven, så kunne disiplene synge slik rundt vi forestiller seg. Kirken hun satt i enkestand, sørget for den enbårne, eller sørget over den enbårne, glemte at han i gravens land stormet dødens tårn. Da Jesus som Guds ord i strengeste forstand hvilte, sov i graven, da vokset Guds rike med en uimotståelig kraft. For på korset ble Jesu gjerning ikke
till inte gjort, men fullbrakt. Och påskemorgon bröt Guds rike segerrikt fram av jorden, av graven, med Jesu uppståndelse från de döda, med uppståndelsens kraft. Nettopp för att Jesus kom för att sona synden, för att fullbörda Guds vilje, för att ge sitt liv, för att lösköpa oss, för att genlösa oss, virke Guds ord vad Gud behager. Også da det så ut som om mennesker kvalte det i Jesu munn ved å drepe ham. Det er dette ord vi dypest sett taler om. Det er dette ord som gir kraft og styrke til alle de andre ord i Bibelens bok, så vi får det rette lys over det og skjønner at det virkelig har denne livskraft. Og hva var det leksjen fra Hebreerbrevet betoner? Som det første, at Guds ord er levende. Det er noe organisk i Guds ord. Det er ikke bare tale om at det er først når vi forstår noe at det så å si har virkning. Sånn er det for så vidt i språket til daglig, at vi må forstå det. Vi må ha tak i poenget. Og det er også slik at man ofte tenker at det er spørsmål om den ene eller den andre ideologi. Den ene eller andre parole. Og vi vet at en ideologi kan forene og få mennesket til å handle. Om det nå er håp eller frykt som styrer handlingene. Men ideologier er tankemønstre som mennesker har tenkt ut og sammenfattet. Guds ord er noe mer. Guds ord er noe annet enn bare en variant av ideologier. Guds ord virker også inn på mennesker på en måte som ikke avhenger av våres intellektuelle kapacitet og evne. Hva er det mer det står i Hebreerbrevet? Dette tveeggede sverd. Det kanskje nærmest gir et skremmende bilde av en soldat eller en skarprette som er ved å halshugge en person. Og det er noe skarpt og sterkt ved ordet. Men det er kanskje ikke det vi først og fremst skal merke oss om ordet. Det kan skille marg og bein. Dette er ikke noe, skal vi si, stort instrument som på en voldsom og opassende måte går inn i menneskekroppen. Men det er tale om snarere en skapell som med den ypperste målrettethet kan skille det onde, synden i mennesket, vantroen i mennesket, kan gå inn i hjertet, står det, dømme hjertets tanker. Det kan gå inn i personlighetskjernen og gjøre ting som ikke noe menneskeinstrument kan gjøre. Gå inn og se på våre forestillinger, våre fantasier, våre håp, vår frykt, på våre planer og intensjoner. Og vi skal ha håp, vi skal ha fantasier, vi skal ha planer. Men er de styrt av bedrag, av syndens bedrag, av Satans bedrag, så vil de uvegelig føre oss til hårde hjerter. Tankene vil bli hårde og ikke følsomme overfor livet, hverken menneskelivet eller Guds plan med oss. Denne ordets kniv må inn og operere i våre hjerter, i vår innerste identitet. Røre oss og skille
våre falske forestillinger, våre falske håp, slik at vi får et riktig bilde av hva som virkelig er det som fører oss. Om dere ser innledningen til kapittel 4 i Hebreerbrevet, så handler det om å gå inn til Herrens hvile. Der hvor vi kan hvile fra alle våre gjerninger, slik Gud skaper hvilte fra sine gjerninger, at også vi ikke skal skape vårt liv, men kan gå inn i et liv hvor vi kan leve uten å selv skulle skape vilkårene. Fordi det er ordet som er livet i oss, ordet som knytter oss til Gud selv, ordet som skiller oss fra synden, fra Satan, fra det onde begjær som dreger oss feil vei, som tyngdekraften dreger stenen mot jorden. Dette ordet, dette guddommelige ord, har altså en side ved seg som er usynlig. Hvordan det går til, vet han ikke. Men stadig vekk er såmannen flittig, både når det skal sås og når det skal høstes, både når det er dag og når det er natt. Og han vet at han har med noe levende å gjøre. Han vet for så vidt også at det er viktig med både sol og regn. Men han er klar over at her er det noe han ikke er herre over. Det er ordets tjenere. Man får bie, som han sa på eldre språk. Man får vente. Man får være tålmodig, og man får be om at livets Herre selv vil velsigne det og la skaperverket virke, altså hans eget ord virke som han har lovt. Og slik er det i Guds menighet. Det er bruk for all den flit og dyktighet og offervilje som mennesket kan yte, men det er Gud som gir veksten. Og her skal vi skjønne at Gud har en annen målestokk enn vi har. Vi har målestokk for ledelse, for suksess, for beregning av tid og prosenter. Vi har et annet sted der taler om Guds ord. Paulus taler til sin lærling Timotheus. Og han sier at alle slags forfølgelser som jeg har gjennomgått, og Herren har fritt meg ut av dem alle, og alle som vil leve gudfryktig i Kristus Jesus, skal bli forfulgt. Suksesskriteriet er altså ikke å hele tiden holde seg unna, hele tiden slippe for motstand i mediene, imot min kropp, mot min menighet. Vi får spørre, hvorfor skal Guds menighet dette? Kunne Gud ikke beskytte Paulus og oss andre som tror på Jesus, Guds innbårne sønn? Og når Herren hadde fritt Paulus fra alle mulige forfølgelser, hvorfor hadde han så ikke befritt ham fra overhodet å bli forfulgt? Jeg skal forsøke med to svar. Den lille lignelse om sennepskornet sier at begynnelsen er veldig liten, men frukten er så stor at den overrasker, og himmelens fugler kan sitte i treet. Guds rike er levende, og det vil selv
bane seg vei frem gjennom motstand og forfølgelser. Så det er en indre sammenheng til dette med forfølgelse. Det er ikke bare uflaks og tilfeldigheter og en ond skjebne. Det er en annen salme jeg er vant med fra Danmark. Som Paulus i sin lenke ved Satans stol i Roma, vi sige skal og tenke, med takk til Gud derom. Guds ord er ikke bundet, men har i lenken funnet sin beste ledetråd. Altså denne tanken, at Guds ord har en indre kraft, et indre liv, en indre energi, som betyr at den ikke er redd for forfølgelse, men snarere for større styrke når den kompromilløst alltid følger i Herrens fotspor og alltid adlyder Guds befaling. Det andre antydning av svar er kanskje mer personlig. Det er mennesker som jeg har lært å forstå, fordi jeg selv har opplevd hvordan det er å bli misforstått. Det er mennesker som jeg har lært å like og elske på tvers av meningsforskjeller, fordi jeg har opplevd å bli avskydd for min trosoppfattelse. Dette nevnes bare som et eksempel på at Guds rikes vekst i et folk, så vel som i den enkelte kristne, ikke kan måles etter vanlig målestokk for en forenings suksess og fremskritt. Guds rike er nettopp som dette lille sennepskornet. Det ser så smått ut, men det, og dets liv kan ikke ses lenge før enn det har ligget i jorden og er begynt å vokse. Hvordan får vi del i Guds rikes vekst? Ja, Paulus sier til Timoteus at de hellige skrifter kan gjøre vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Han peker på vårledes Gud gjennom lærdom, overbevisning, tilrettledning, til opptuktelse i rettferdighet, vil berede oss. Det er altså fra Bibelen vi får hjelp til denne vekst. Det er fra Guds ord. Den er nyttig til å belære. Når den blir lest i tro på Kristus Jesus, hvem han er og hva han har gjort for vår frelses skyld. Vi blir belært først og fremst om forholdet til Gud, hvordan dette forhold er, bør være, og hvordan det gjenopprettes. Vi skal ikke søke belæring ved å spørre etter menneskemeninger, men ved å forstå Bibelen, bli kjent med Bibelen, først og fremst ut fra Jesus Kristus. Men vi skal også skjønne at skriften ikke bare taler om at det går bra til sist. Det vil også rettlede oss, sette oss i rette. Og hvor ofte har man ikke vil hoppe over dette, enten som folk eller som enkeltperson eller som forkynner. Ordet minner oss om at det ikke bare om søndagen, om man sitter i benken eller står ved prekestolen, at det skal høres kristelig ut, men det skal leves, det skal tros. Og når vi fristes til å hoppe over dette med irettesettelsen,
så er det fordi det konfronterer oss. Det får oss inn i den ubehagelige situasjonen, ut av vår komfortsone. Og vi føler oss så veldig raskt krenket. Men vi får huske at er det virkelig Guds ord, så er det ham som har skapt oss, ham som har villet oss, som står bak. Og det er formål for at vi skal nå målet. Eller vi kan si det slik, blir mennesker lykkeligere av å vende seg bort fra skriften, eller ignorere skriften? Gud vil opprette, gjenopprette og opptukte til rettferdighet, til Guds rettferdighet og rettferdighet imellom oss. Gud vil la sitt rike vokse i oss ved sitt ord. Vi får gi ham plass, gi hans ord plass. Selvfølgelig med det alvor som Hebreerbrevet taler om, av ordet dømmer oss også. Det er i stand til å analysere det innerste, indre i oss. Og vi får glede oss over at han som gjør dette i Gud, som ikke trenger noen røntgenmaskin for å kunne se inn i oss, se nøyaktig hva vi trenger til. Og han ønsker det skal gå bra til sist. Derfor vil han være en lege som opererer, en kirurg som bruker de beste instrumenter. Ordet har kraften i seg. Han vil la sitt rike vokse tross motstand. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Og Herres Jesu Kristi nåde, Gud vår Faders kjærlighet og Helligåndens samfunn, være og bli med dere alle. Amen.